Ja, jeg blir litt sein. Jeg er glad i deg for det. Hvor er resten av gjengen? Ja, Ove kunne ikke komme, han måtte på polet, og Johnny jobber jo som vanlig. Max, velkommen til det her nå. Du ser ridd ut, og bilen ser jo ridd ut. Fy faen, for en jævla velkomst. Ja, faen. Hvordan var det i fengsel, da? Jo, det var jo en hel haug med homser der. Skal aldri gjøre noe galt hjemme. Altså, jeg hadde ikke klart en time lenger i går. Det var helt for jævlig. Ja, vi må gjøre en par en tur før vi går opp til Ove. Jobber du ennå i den sjappa? Ja. Hvem er kameraten din? Han husker! Yes! Fyr på noe musikk, så kan jeg fyre opp sigaren. Denne her dagen skal nytes. Det er første dag i frihet. Fy faen, han er så snøyt. Så der er du endelig. Og det var godt du kom. Jeg trodde nesten jeg måtte rydde dette lageret alene. Alle søppel og alle kassen, nå må de vekk. For nå kommer det en kjempeordre som vi skal plassere der inne. Og du må være med meg. Kan du komme klokka 4? Det er så jævla mye å gjøre. Jeg klarer det ikke alene. Jeg klarer ikke å ta denne butikken liksom med mine 2 hender. Jeg trenger hjelp av og til. Ta nå! Ta deg nå en tur med meg, så skal jeg vise deg hva som må gjøres. Og hvis du ser her, så har vi jo de badeballene. De prøver vi å skyve mot døra, så tar vi de pappeskene med de der. Ja, men Lasse kommer i fengsel i dag. Kan du vente? Ringe. Hallo, det er Finn-Erik. Å, hei. Ja, jeg tenkte jeg kunne ta med noen bokser med joikakake. Så hvis du kunne varmt i og sånn. Ja. Ja, jeg er gøy. Ha det. Du har bare lyst. Ja. Så han kom i fengsel, så tenkte vi at du skulle feste litt, så jeg måtte få fri. Ja, men jeg tenkte, hvis du kom her ned klokka 4, og så stod vi på litt, og virkelig brukte musklene litt i dag, for det blir jo bare en dag vi må rydde dette lager, så er vi ferdig til 11-tida, med litt arbeidsinnsats. Nei, men jeg må ha fri. Nei, jeg tenkte, hvis vi først kommer her 4, og så begynner vi seksjonen her med pappesken, så får vi de ute, så stabler de sammen, og så kan vi få brent de i natt, om ingen ser på. Hæ? Jeg er nødt til å ha fri. Fri? Du, er du ikke en del av parfamilien? Har du ikke noe ærefølelse? Du er jo aldri på jobb lenger. Du kan ikke ta fri. Du kan ikke ta fri. Jeg er nødt. Så gå nå! Så gå! Trenger jeg ikke. Jeg kan gjøre det alene. Jeg kan jobbe her i hel natt. Gå nå! Der er døra. Gå nå! Lån telefonen først. Ja, ta den! Ta den selv om selv. Ha det. Statsadvokat Johnny Kaufen, vær så god. God dag, Jostein. Ja, greit det. Ja, laksen klokka 9, vel, ja. Da hadde vi, meg og deg og Ove og Lasse. Ja, i 9-tida der, ja. I 9-tida der, ja. Ok, da ser jeg dere. Bare greit. Kjør litt. Kan du ta og poste dette? Kan du bare gjøre det her? Du her. Det er bevismaterialet. Jeg er nødt til det igjen, altså. Sjefen, han drev meg.
Ja, men du, det går dessverre ikke det. Og Liss sier ikke akkurat om posten, men jeg har postet det. Hva synd det? Se bak deg. Å hei, fikk du fri? Ja. Jeg ned til, jeg helt åpen da. Nesten meg, Grønne. Du er så jævlig langt ned i året. Ja, jeg gikk ned og kjenner. Ja. Ove? Ove. Og hvor du er det? Ja, bare slå deg ned litt sånn, plutselig. Ja vel, Lasse Åsheim. Da kunne du ha øl. Jo, hei. Vi hadde gjeng med ned på Laksen og fire i kveld. Hvem vil til feire for noe? Jeg har sluppet ut av fengsel i dag. Kan du få med dere Janne? Ja, vi fikser Janni. Ja. Ja, så er vi Laksen klokka 9 da. Laksen klokka 9 da. Laksen klokka 9. Det er kveldfag i går, her i går. Ja. Perfekt. Du, Ola. Det mangler noen papirer fra mitt kontor. Vet du noe om det? Hva for noe? Papirer? Du har vært hos statsadvokat. Ikke prøv å nekte. Ikke fornærm min intelligens. Hvor er papirene? Å ja, det er papirer. Jeg tror... Jeg vet det. Det er posten. Vi kan få tag i dem. Det skulle du ha tenkt på før. Men, nok om det. Jeg har en liten jobb til deg. Du kan gå ned i kjelleren, og så er det små kasser. Du kan flytte. Du ser når du kommer ned. Tony, du kan bli med. Posten. Interessant. Ja. Du trenger noen som kan bryte seg inn og fikse tilbake papirene mine. Ja, jeg Kan vet. du ordne det? Ja. Så her, Lasse han. Genial. Hei, Ola. Her er kassa.
han får øl. Make it two, så kan jeg få noen piano da. Jeg kan få elefantøl. De svære der. Ja, skål. Takk for det. Jeg må ha litt tid på det. Elefantøl. Unnskyld, men jeg tror det må være en feil her. Ettersom jeg husker, så bestiller jeg den store. Ikke 16 på den. Ja. Og se. Kjem ikke Jørgen snart? Jeg sa jo han fikk sånn. Ja, men kjem jeg snart da? Slapp av, han kommer. Jævlig hygge på det der, fy faen. Jeg husker jo i 83, det var helt litt kan jeg ellers. Harry, la meg få en dobbelt Baileys-whisky. Drink is hot. Jeg var bro. Ja, meg jo. Jostein er jævlig varm i kveld. Jo, alt sitt sånn. Lasse Holm. Ja, hvem er det som spør? Bjelland. Tony Bjelland. Tony Bjelland? Hva i helvete gjør du her for noe? Å, er han ferdig? Du, Lasse, vi har noen følsomme dataopplysninger som ligger på posten. Ja. Og de er på vei til Justisdepartementet. Vi skulle alltid tilbake, så vi tenkte du var mannen. Så dere tar feil der. Det er bare 24 timer siden jeg slapp ut av jointen, og det at jeg skal ikke inn på den kriminelle banen igjen. Akkurat. Ja. Det er for det jeg mener. Jeg skal ikke inn på det. Jo. Vi får telles med. Jeg traff Tony Bjelland på doen. Mafiaen skal meg til å gjøre brekknoll på posten. Helt så jævla. Ja, liker det ikke. Kjem ikke Jørgen snart? Ja, jeg tror det må ha skjedd noe. Han kommer jo faen ikke. Det var evigheter siden. Skål. Skål. Magen. Ja. Jeg kan ikke sitte her og gå på do. Jeg mener Ove, han var ikke med i taxien i går. Ok. Nei. Så hekk for sånt i magen. Det er barbert meg. Ja, det er jo som en ny mann. Ja, hvem tror du Johnny? Sikkert politiet. Det er det jeg ser.
Uventet besøk. God dag. Mitt navn er Georg Aunestad. Jeg heter Glenn. Vi kommer her for å stille dere et par spørsmål. Og det første spørsmålet er, hvor henne var dere to i går kveld mellom 4 og 12? Vi var på laksen. Jeg var ikke noe på den laksen. Vi var jo på kino i går. Ja, vi var på kino. Ja, vi var på kino i går. Ja, var han gode? Ja. Farlig. Jonny Karlsen, kjenner dere noe til han? Jo, vi kjente han i alle. 76. Nei, for den førstnette er blitt funnet drept. Jonny! Det er sikkert greit det, men jeg har tegnet kaffe. Jeg er helt sikker på det, han Lasse som et eller annet med dette her å gjøre. Jeg er ikke så sikker på det. Hva er det som skjer? Jonny er død. Hva var det som skjedde, sa du? Jonny er død. Jonny? Ja. Død? Stakkar Jonny. Tony Bjelland. Jo her. Fillen er det her for noe? Nei, det er i hvert fall ikke noe familiebilde. Det er bilder fra Bekke i San Marino. Hva faen er det du vil for noe? Ja, det er enten eller. Tenker du ranet på dere? Hva vil du inn? Ja, jeg vet ikke. Ja, vi skal hjelpe deg. Vi gjør det her for Jonny. Er du med, Ove? Ja. Ja, men altså, vi må få tenke en gang på dette her, og så planlegge det. Det er i hvert fall ferdig med noen. Ja vel, men da sier vi avgå klokka 10. Det er greit. Ja, stikk. Ja, hvor tid var det? Var det i morgen? I morgen klokka 10. I morgen klokka 10. Kveld? Ja. Ja, så det er nå. Så ordner du båten, og så ordner du bilen. Så tenker jeg med resten. Så blir det så greit. Ja?
vi klare, eller er vi klare? Ja. Hei, hopp inn! Og nå, ja. Der går vi inn, og der kommer vi ut. Er vi ikke tilbake om 7 minutter og 40 sekunder, så stikk. Stikk! Lykke til! Oi, døra! Kommer ikke snart? Det er kvinnfolk i skranken, må jo være helt teit. Ja. Spesialpost i andre etasje, jeg har aldri hørt om det før. Nei, vi må gå om 10 minutter hjem. Å ja. Hun var sikkert fornøyd. Å ja, vent til det øyeblikk, nå kommer presten. Du vil skulle sendt denne pakken til en god venn av meg oppe i Sogndalen. Å ja, bare et øyeblikk. Å, hva var det du sa, Olava? Å ja, jeg smakte den nye sitronkaka hos Olga. Hun var så fornøyd med henne. Å ja. Ja. Ja, jeg tenkte jeg skulle kjøpe billig fløte i dag. Ja, jeg venter klarer deg å lage til helga. Ja. Å ja. Nei, du må ikke snakke. Nei, er du forstørret noe galnedom? Å ja. Ja, men det er fint, så snakkes vi. Ha det, ja. Å ja, det var den pakken. Jeg skulle sende den til en venn av meg oppe i Sogndalen. Ja, blir det A-post eller B-post? Ja, jeg tror det. Hva gjelder det? Den er bra! Dette synet vil talen med sjå. 2 korker med fiken. Skal det brev til Justisdepartementet? Først leser vi så dette. Ja, det er brevet ditt, Lodar. Lodda. Justisdepartementet, er du der? Takk skal du ha. 1,30 i stikket. Faen, jeg må vri det, så får jeg noe tilbake. 45 sekunder! Du heller i bilen! 45 sekunder! Hjem ikke snart, for 50 sekunder igjen. Ja, start med bilen. Han Jostein. Han er drit, bare start med bilen. Jeg vil ikke starte. Ja, start han nå. Han er helt død jo. Faen, hva skal jeg gjøre? Prøv. Skal vi sitte? Helvete.
denne bilen? Ja, vi tar denne bilen. Ja. Ta med deg pistolen og brevet! Hva skjer det, kone? Hva skjer det, noe gale? På med blålyset nå. Skyld deg der bak, da. Sa det gjaldt noen papir. Så foran var de gir. Jeg fant fram det de skulle ha. Jeg gjorde alt de sa. Jeg vet det. De ikke ble, og så stakk de av sted. Jeg ringte til Olga for å fortelle det. Men pengene eller livet, de sa men og alle sto helt stive. De sa men pengene eller livet, de sa men og alle sto helt stive. Hvor kommer det? Vi er bare 20 sekunder igjen. Jeg må drite. Du kan ikke drite nå. Vi må gå. Jeg må drite. Ja, men vi er nødt til å gå nå. Her er det driter. De sa med hendene. Pengene eller livet. De sa med hendene. Og alle sto helt stive. De sa med hendene. Yes. Ja, så jeg har med testiklene dine til å kjøre. Og det er bare. Du, nå steller vi oss og på laksen. Det har vi flaksen. Hi, Harry. Hei, hva er det han? Hvem får gjøre det? Blir ikke det søt? Teg i øyelegget. Og du skal ha elefantøller, ikke det? Ja, hei. Tror jeg er vanlig i dag. Vanlig. Håper politiet ikke fant ut at det var mye som er på dere. Tror ikke det, det gikk glatt det. Vi tar en skål på det, her. Ok, skål. Skål? Skål. Drikk tøv, ligg døv, ser jeg på. Hallo? Du, det var på Ago klokka 10 i kveld, var ikke det? Jo. Det må vi treffe. Vi må ikke glemme tiden for all den hva vi gjør. Nei. Peanøttene, Harry. Klokka 10. Klokka 10, ja. Ja. Ja, så her gutter, skal du få noe sprit på huset. Skikkelig god brennevin. Ja, for rista det litt først, ja. Jabba, dille, jabba, jabba. Jabba, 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 jabba. Jeg får fylle opp noe sprit til dere. Sprit, det er ikke noe drit.
park! Så du det, Harry? Ikke en skål, da? Hei, Jostein. Nei. Feil. Skål. Bottoms up. Hva kan jeg si? Det er greit, det. Er det jo papirer? Ja, det ligger i bilen. Det er fint. Da stikker vi her. Vi ser deg. Yes, all right then. Ha det. Ha det. Tony. Ja, du har vel med deg bilder? Du trodde vel ikke jeg skulle la deg leve? Du trodde vel ikke det var de ekte papirer? Tony! Oi, se en femmer! Faen close det. Ja, det var det. Faen med modeller, ok? Tror du det? Jeg er her for det. Jostein! Lasse! Hva? Du må spørre meg. Du skal da? Nei, for faen. Torpedo hadde jo stikket han. Kan ikke nytte med det.
klart på just Tony Bjella. Jeg til torpedo. Jeg. Han viser dette meg når det gjelder karatedritt. Han er død nå. Han bare finner over og kommer hjem. Ove! Ove! Au! Det var til meg. Der ut på gata, de andre kjente meg ikke igjen, for jeg hadde stått inne for galnedom. Jeg så trynet mitt i et vindu, det var ikke særlig fint. Kanskje var det meg, eller bare gaten rundt laksen. Det her jeg skal være.